Andrew Thomas sin forelesning om historie og filosofi for VG2 på Malakoff, uke 6 og 7, om opplysningstid, ideer. Og vi skal gå gjennom ideen om ideer, nettopp fordi det er det som forener de store moderne filosofene som går fra Descartes til Kant. Og i den perioden så snakker man ikke først og fremst om psykologi, selv om det høres slik ut, men man snakker om kunnskap, man snakker om vitenskap og vitenskapens grunnlag. Så vi begynner med Descartes, og så går vi gjennom Locke og Berkeley, og så kommer vi til Kant. Så det er en god måte til å oppsummere noen av de viktigste filosofene i perioden. Men vi må huske litt bakgrunn. Her er det et bilde av min sønn som tydeligvis har fått en kjempegod idé. Men vi må på en måte sette vårt begrep om ideer litt på hylla, mens vi tenker på ideer i moderne filosofi. Fordi ordet idé har utviklet seg fra 1700-tallet til den dagen i dag. Da Descartes og Locke og Hume og Berkeley og Kant tenkte gjennom ordet idé, så tenkte de på inntrykk eller enheter i hjernen vår. Det handler om innholdet i sinnet ditt, det som foregår i hodet ditt. Det handler ikke om ideer i vår forstand av genistrek, originalitet, planer eller noe sånt. Etter hvert så blir det, og delvis på grunn av den filosofiske utviklingen, men det gjorde i hvert fall ikke det for Descartes eller Locke. Tankene er kanskje et bedre uttrykk, men de sa idé. Det er et ord som er påfallende konstant i europeisk filosofi, så vi sitter igjen med ordet idé, men hvis dere hører ordet idé og tenker ordet tanke, så går det ikke så veldig mye galt. Vi begynner med Descartes, og dere husker at vi tenkte gjennom Descartes sine mange tvil, sin mye, all hans skepsis til kunnskapen. For Descartes så kunne vi ikke stole på det vi hadde lært oss, vi kunne ikke stole på våre sanseinntrykk, vi kunne ikke stole på våre matematiske beregninger, fordi vi kunne ta feil til enhver tid. Så han trakk all sin vitenskap i tvil, og prøvde å finne et grunnlag for å bygge all sin vitenskap på. Og grunnlaget han kom på var denne ideen om at jeg tviler, fordi han sa at du bør ikke bygge all din kunnskap på noe som lar seg tvile. Du bør ikke bygge din kunnskap på noe som i det hele tatt kan tviles på. Og alle ting kan tviles på. Kan hende vi tar feil, kan hende vi drømmer, kan hende vi er gærne, kan hende vi føres bak lyset av en allmektig, men ondsinnet Gud. Så allting kan tviles på, men du kan ikke tvile på setningen «jeg tviler». Fordi dersom det er tilfelle at du tviler, så tviler du. Altså er det sant. Men dersom du tviler på det, i tilfelle det ikke er tilfelle, så tviler du. Så enten du tenker på det fordi det er sant, eller du tenker på det fordi du ikke tror det er sant, så tviler du. Til enhver tid. Og dermed syntes Descartes at ideene eller innholdet eller tankene våre var noe man kunne stole litt på. I hvert fall at man tviler kan man ikke tvile på. Og da stilles spørsmålet hvor kommer tvilen min fra? Og han dermed må analysere sine egne tanker, sin egen tvil. I og med det er det som han står fast på, så analyserer han hva det er. Han finner ut at tankene våre, som vi kan tvile på eller ikke, de er alle sammen oppdiktet, eller tilegnet, eller medfødt. Enten har jeg en tanke om for eksempel en banan, fordi jeg har sett en banan. Altså noe har overbevist meg om en banan, eller gitt meg grunn til å tro på en banan. Da kan vi fortsatt tvile på det. Ellers så har jeg diktet opp ideen om en banan. Jeg har bare funnet på det selv.
Ellers så er jeg født med, altså ideen om banan kom sammen med hjernen. Den er på en måte allerede installert, sånn som Microsoft Windows med en ny datamaskin. Så det er de tre opprinnelser til ideer som han finner på, og han regner med at logikk og matte og andre slike tydelige ideer, klart og tydelige ideer, ideene som du vet at du har rett om. Det er en egen kategori om ideer, og de er medfødte. Og siden det finnes en Gud, og dere kan bruke hele bok 3 og bok 5 i meditasjonene til å bevise at det finnes en Gud, så kan man stole på ideene som man har medfødt med. Altså man har født med. Selvfølgelig gitt at hans gudsbevis funker. Men vi har ikke tid til å gå inn i gudsbeviset hans, men gudsbeviset hans er en sentral del av hele systemet. Hvis vi skal se på ideene, så er det de som er å stole på, som er medfødt. Ok, derfra så går han over til å stole på ideene som kan måles og tenkes på. Alle ideene som vi har i hjernen vår, som vi da kan være helt sikre på noen ganger. Selv om du ikke nødvendigvis er sikker på det du har målt, så er målingen i hvert fall sikker. Selv om jeg ikke er veldig, veldig sikker på at jeg er 1,80 høy, så er jeg i hvert fall sikker på at er jeg 1,80, så er jeg høyere enn min kone som er 1,75. For eksempel. Så poenget er at matematikk kan man stole på. Ideene kan man stole på. Og dette her prinsippet om at det som kan måles og tenkes på, kan man stole på, fører til Descartes sin metode, som da satte i gang en enorm matematisk revolusjon, som går på at stol på eller tenk på de tingene som man kan måle, man kan regne ut, og prøve å se bort ifra detaljene i ting. Og denne her matematiske revolusjonen med Descartes innsikt i matte, men også algebra, den endelig overtok Europa, gjorde det til at Europa endelig overtok stafetten fra Midtøsten og matematisk kunnskap. Og med Newton så gjorde endelig Newton sine egne store framskritt innenfor faget.
John Locke, som vi har studert i forbindelse med politisk filosofi også, kom med en kraftig kritikk av Descartes i sin bok Inquiry Concerning Human Understanding. Og han åpner hele boka med sitt angrep på Descartes, så forbannet var han. Locke kritiserer Descartes nettopp om medfødte ideer, teorien om medfødte ideer. Han påstår da at medfødte ideer ville vært, hvis det var ideer som vi er født med, som er på en måte levert sammen med hardwaren, hvis hjernen vår bare har noen ideer i seg fra før, så ville de ideene vært universale. Alle ville hatt dem, ikke sant? Og i tillegg så ville ideene vært åpenbare. Vi ville bare hatt dem. Vi ville ikke måtte bruke masse tid til å oppdage dem, bruke masse annen tvilsom kunnskap og ferdigheter og filosofisk refleksjon for å finne dem. De ville bare vært der, ikke sant? Du kan ikke unngå Windows på datamaskinen din. Så det er ikke noe som du trenger å oppdage. Og han mener også at hvis det var ideer, så hadde det vært en sånne medfødte ideer, så hadde det ført til en universal moralitet. Alle ville hatt de samme ideene om det vesentlige, nemlig hvordan være god. Og Locke påstår da at erfaring forteller oss at ingen av disse tingene er tilfelle. Det finnes ingen ideer som alle vi kan være enige om. Det finnes ingen ideer som både barn og voksne er enige om, som gærne og fornuftige mennesker er enige om, som mennesker fra Europa og mennesker fra Amerika, og han tenker veldig mye på erfaring av de nye landene, og dette er kolonitida fra, eller Europas ekspansjonstid. Han sier at den erfaringen viser oss at ingen av disse tingene er tilfelle. Så altså finnes det ingen medfødte ideer. Ideene våre kommer aldri fra hjernen vår, de kommer bare fra verden der ute. Locke sier vi er født som en tavle, en tom tavle. Det latinske uttrykket er tabula rasa. Og den tavla er bare der, det finnes ingen ideer på den. Den er klar til å bli skrevet på av sansinntrykk. Og nettopp fordi han legger veldig vekt på sansinntrykk, på erfaringen vår, på det som vi gjennomgår i livet vårt, så er Locke en empiriker. En empirisk filosof er opptatt av erfaringen. Descartes derimot, med sine andre venner, som vi ikke trenger å gå så veldig mye inn i, han omtales gjerne som en rasjonalist. Og i perioden fra 1640-tallet, for eksempel, fram til midt i 1700-tallet, slutten av 1700-tallet, så kan vi godt se at filosofi deles opp i hovedsakelig europeiske filosofer, som er rasjonalister, og som tenker på matte, som konsentrerer seg på det som foregår inni hjernen vår, inni hodet vårt. Også empirikere, gjerne koblet til Storbritannia. Locke er engelsk, og de to andre er fra Irland, henholdsvis Irland og Skottland. Vi kan godt gå videre og tenke mer på det senere, men poenget er at Locke er en empiriker. Han synes at ideene våre kommer fra erfaring. Ok, den neste store tenker som vi skal følge opp er George Berkeley, en irsk biskop fra, som bodde lang tid i Cloyne, og som vokste opp i London der og studerte i Dublin. George Berkeley oppfattes gjerne som en empiriker, men det er gjerne med Berkeley at du begynner å se at så snart du studerer denne indelingen særlig nøye, så faller den i stykker. Berkeley peker i hvert fall på at et ganske stort bidrag får vi i vitenskap fra vårt eget hode. Eller jeg, når jeg vet, så bidrar en veldig viktig del til vitenskapen min. Det er ikke bare vitenskapen der ute, eller ting der ute som bidrar innholdet i vitenskapen min. Det er jeg som gir et stort bidrag. Og hadde vi ikke gjort et stort bidrag til vitenskapen vår eller kunnskapen vår, så hadde vi aldri klart det aller enkleste i hele verden.
Og vi kan ikke velge bort dette bidraget, det er bare slik vi gjør. Akkurat som du, det er utrolig vanskelig å få dette bildet til å slutte å snurre, så er det jo umulig for oss å bare slutte å bidra til kunnskapen vår, og bare la sjansene komme. Vi må nødvendigvis ha et bidrag. Baklis eksempel er, hvordan vet vi for eksempel at ting som vi ser er langt vekk, og ikke bare veldig små? Hvordan ser vi forskjellen mellom ting som er distansiert fra oss, lenge bort, og ting som bare er mindre enn de pleier å være? Et tre kan være langt bort, eller så kan det være et veldig lite tre. Og jo, vi kan flytte på deg, vi kan flytte på oss, sier du, men det er fortsatt, vi tar ofte feil om det, akkurat sånn som vi tar feil om dette bildet. Og da sier det vanligste man sier, er at vi rører på det, vi går opp til det, vi bruker de andre sansene. Baklis poeng er at så snart vi begynner å tenke på dette, at vi kobler alle sansene sammen, så faller også det argumentet i stykker, fordi ingen av sansene ligner på hverandre. Vi kan ikke bekrefte hvordan noe ser ut ved å sjekke hvordan det høres ut. Sansene er ikke like. Lukt ligner ikke på hørsel. Syn ligner ikke på følelse. De er ikke sammenlignbare, og dermed er det bare våre egne fordommer og vårt eget bidrag som forteller oss alt det vesentlige. Det vil si, vi gjør et regnestykke, men det regnestykket er ikke bare logisk, det er noe vi har vant oss til. Vi regner med at ting som er tett opp til oss, kan vi føle. Ting som er små er kanskje tett opp til oss, og dermed kan vi rekke ut og ta på det. Men Baklis sier at nei, det er bare en erfaringssak. Du har bare vant deg til å leve livet ditt ut fra at du tror at tingene er virkelige. Men egentlig er tingene bare ideene dine. Du ser bare ideene dine. Du ser tankene dine. Du ser ikke en virkelig ting, uavhengig av tankene dine. Du ser gjennom ideene dine. Og dermed prøver Baklis å løse opp dette skillet mellom ideer og ting, som om vi kan dele verden opp i ting som vi vet om og ting som vi ikke vet om. Så snart du omtaler ting, så vet du om dem. Ikke sant? Så vi kan ikke dele opp ting fra ideer. Når vi først snakker om kunnskap, så er de to tingene levert sammen. Dermed har George Baklis fått rykte for å ha sagt at all virkelighet bare er i hodet vårt. Og det er en forferdelig forenkling. Fordi poenget hans er at ideene dine er bare, eller tingene dine er bare i ideene dine. Nettopp fordi det er slik kunnskap og virkelighet funker, og ikke fordi det er et skille mellom det som skjer i huet vårt og der ute. Han prøver bare å løse opp hele det skillet. Ok, da kommer vi til Immanuel Kant, og som dere ser så er han veldig opptatt av tid. Det var Kant som tok Baklis ideer for alvor. Han er mest berømt for å ha lest David Hume, men det er utrolig vanskelig å se noe som David Hume sier som Baklis ikke allerede har sagt, så jeg bare hopper over Hume og går fra Baklis til Kant. Kant definerer litt videre hvilket bidrag tankene våre gjør. Altså, han er helt enig med Baklis om at i vitenskapen vår, eller kunnskapen vår, så har vi et veldig stort bidrag selv, og det er ikke bare ting der ute som produserer kunnskap. Og det bidraget som vi gjør til kunnskapen, det er tid for det ene, men også rom. Det går ikke an å ha en tanke som ikke er begrenset, eller i hvert fall kjennetegnet av tid og rom. Det er det som på en måte rammer alle tankene våre. Og det er umulig å komme utenom det. De kan prøve å finne på en idé uten tid og rom, men du får det ikke til. I motsetning til Baklis så prøver ikke Kant å løse opp dette skillet mellom ting og ideer. Han sier at jo, det kan godt finnes ting som sådan utenom ideene våre. Men så sier han til slutt at
Det er urelevant for kunnskap, det er urelevant for vitenskap. Fordi vitenskap handler om ideene våre. Vitenskap handler om det vi vet. Selvfølgelig. Og det vi vet, vet vi i kraft av våre egne krefter om logikk og vårt eget bidrag til prosjektet. Så det handler ikke bare om å se en verden der ute og speile det inn i hodet vårt. Og da sitter vi igjen med en litt utmattet følelse mens vi går inn i modernitet. Ideene våre er meget tvilsomme, sier Descartes. De fører oss bak lyset. Men vi er fullstendig avhengige av dem. Det er da ikke rart at det var i denne perioden, mot slutten av 1700-tallet, med i Kants tid, at europeere tvilte på sine egne kategorier om galskap og fornuft, og begynte å engasjere seg i psykologiske studier og psykologiske institusjoner. Selv om de gjorde det for sikkerhetsgrunner, heller enn forskningsgrunner, så var det jo bak låste dører, med redskap som omsorg og samtale, lenker og kalde dusjer, at mennesket begynte å undersøke menneskets vrange ideer. De første asylene var absolutt et sted for omsorg, det var også et sted for forskning, å se på hvordan mennesker er som sådan. Fordi ideene dine kan være tvilsomme. De kan også være farlige.